Halla! Halla, hva skjer da? Ja, det er jævlig god stemning. Ja, det er det. Hvor er det vi er i kveld da? I kveld så er vi på The Club. Og her skjer det noe jævlig spesielt. Shutdown skjer det i kveld. Ja, du skjer shutdown. Hvem er du da? Fade King. 1792 representen. Og du er her for å se på noe hiphop? Ja. I forskjellige former? Det stemmer. Og så skal jeg ha konsert selv da. Du skal det? Ja, med Snow Boys. Ja, ikke sant? Stemmer. Gleder du deg til å spille? Jeg gleder meg til å riste det taket her. Ja. Opp ned. Hva tror du om alt det andre som skjer her i kveld da? Jeg tror det kommer til å skje heftige battles, fete shows. Og jeg gleder meg til å se særlig battle, for det er første gang jeg ser det live. Hva har du nå? Jeg gleder meg til å se deg grunnen bak. Det får du se, ass. Det blir bra. Heftig. Alright, men takk, ass. Vær så god. Takk for at du stilte opp. Vær så god.